Sven-Erik Bystrøm, er dette en dag hvor du kan få sjansen? Ja, sånn sett hadde jeg sjansen I går også, men da var jeg ikke sterk nok til å følge de beste. Men jeg får se min egen mulighet I dag også. Og så får vi se om det holder opp hele bakken. Avslutningen I dag kanskje noe som passer deg litt bedre enn det som var I går, eller? Ja, det kan godt sies det. Den passer kanskje både meg og Alexander egentlig bedre. Så kanskje vi begge to sitter med lengst mulig opp I bakken, så ja, da kan det bli farlig. Men ja, han kan bli litt I lengste dag også. Dere har vel også kanskje noen tanker om sammendraget? Ja, helt klart. I går så fikk vi faktisk Alex ganske langt frem, selv om det så litt mørkt ut over fjellet. Så han nummer 6 sammenlag, 5 sekunder opp til 3. plass, så helt klart vi går etter pallplasseringen der også. Lykke til. Takk for det.